Lab, what am I? De laster tungtvannet over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet. Dette må være bygd av det jeg markerte på planen. Jeg må finne politistasjonen. Bleib! Alle über der Nase! Ach, Mann, ey! Willkommen da! Ich bin da!
Haldor, vent mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Det her, jeg må ødelegge alt. Det må være kaien som ble nevnt I planen.
Der kaien. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Det må være kaien som ble nevnt I planen. Verteidigungspunkt!